Velkommen til sjette forelesning i BV på media. Dette er kanskje høydepunktet. For i dag skal vi jobbe med utseendemaler og lære hvordan vi kan lage vår undermal sånn som vi faktisk får det sånn som vi vil at det skal se ut. Dere får jo selvfølgelig ikke til det uten å kunne HTML og CSS, men kanskje dere får gjort akkurat de endringene som skal til for at dere blir fornøyd. Så forelesningen i dag er latterlig kort, og det er ingen ny opplegg, men hvis dere har lyst til å lage et flott nettsted, så må dere sette dere ned og bli skittende på hendene. Så jeg skal gå gjennom noen viktige punkter, og så skal jeg vise dere litt, og så er det dere som må gjøre jobben. Og gjøre alle feiler, og så får vi sammen finne ut hvilken slurvefeil det er, for dette er et sånn slurvefeilopplegg. Ok. La oss se gjennom det jeg har tenkt at vi skulle si. Drupal utseende. Så jeg tenker at jeg bare går gjennom punktene, og så viser jeg litt forskjellighet på. Som vanlig. Så vi må ha noen grunnleggende prinsipp, eller egentlig så høres det alt for flott ut. Det er bare noen ting som dere må huske på, sånn at det ikke går veldig gærent. Og noen knagger, da. Og så er det sånn at innstillingene for et utseendemal, det kan gjøres globalt, sånn som det gjelder for alle utseendemalene dine. Og så er det i tillegg innstillinger per utseendemal. Noen ganger så er det masse innstillinger, sånn som Bartik har i hvert fall litt sånn fargegreier, mens noen maler har ingenting annet enn de samme som de globale. Men bare husk på det, husk på at det er noen globale innstillinger, og så er det noen per utseendemal. Så for eksempel, hvis du aldri vil ha logo, da kan du slå av det globalt, og så gjelder det for alle utseendemalene. Og hvis du oppdager at det er en av utseendemalene vil ha det likevel, så kan du overstyre det på den utseendemalen. Så bare husk på, globalt eller per utseendemal. Så skal vi prøve å finne ut hva er en utseendemal litt sånn teknisk sett da. Vi vet jo hva det er. Resultatet er at nettstedet vårt enten blir en blank skjerm for at det ikke virker, eller at det ser annerledes ut. Det er effekten av å installere et theme eller en utseendemal. Men hva er alt det der? Det skal vi ta litt om. Og så er det et sånn klassisk spørsmål. Den perfekte utseendemal, hva er det? Er det noe vi skriver fra scratch, eller er det å lage en undermal? Jeg kan avsløre allerede nå at for 97% av alle sammen, så er det å lage en undermal. Å lage en mal selv er masse arbeid. Og ikke engang jeg tror jeg hadde hatt lyst til å gjøre det. Pleier ikke å gjøre det. Vi lager undermaler. Så skal vi prøve å se på regioner eller områder, ikke sant? Når dere har plassert ut i blokkene, i blokkstruktur eller blokklayout heter det vel, så er det områder som dere har fått som dere kan plassere tingene i. Sidemargene, eller en hel haug med futter, eller øverst. De der, de er jo definert i utseendemalen. Så de skal vi se på. Både hvordan de er definert, og hvordan de dukker opp igjen i den fila som heter page.html.quig. Det er hovedfila som styrer hvordan ting ser ut. Og så er det flere sånne filer som heter html.quig som styrer mindre deler. Så hvor mye dere kommer til å lære av det her, det er litt avhengig av hvor interessert dere er, men det er essensielt HTML, de filene som heter html.twig. Kanskje vi kommer til å se på noen andre sånne malfiler, så de der html.twig-filene, de kaller vi gjerne for malfiler. Og så har vi en fil som slutter på .theme, og den inneholder faktisk PHP-kode, for de som holder på med PHP-kurs. Der inne kan man endre eller preprosessere data, sånn at man kan få tak i informasjon som du kanskje ikke egentlig hadde tak i. Så vi får se om vi får vist det. Hvis ikke, så er det typisk den der .theme-fila. Det er egentlig bare for IT-studenter som kan programmere. Det er ren PHP-kode. Men det kan gjøre spennende ting der inne. De som kanskje har lest litt om det her, eller har begynt å snoke litt, så vil dere se at det er stor endring fra Drupal 7 til Drupal 8. I Drupal 7 så hadde du en fil som het template.php, hvor du kunne gjøre masse rart. I Drupal 8 så skjer alt av hvordan det skal se ut i de her HTML-twig-filene.
en kjempeforbedring. Du vet at alt styres derfra. Det som skjer i den der theme-fila, det er bare litt sånn modifisering av data. For eksempel at du vil at alle brukernavnene skal starte med stor bokstav selv om folk har ikke gjort det, og så videre. Bare sånne små ting, men alt av utseendet er styrt i de HTML-tvig-filene som er 90% HTML. Så det betyr at dere kan virkelig slå dere løs og få til mye. Ok, punkt 1. Ikke endre malen for administrasjonssidene. Som standard er den satt i 7. Og så kan du, når du går ned der, så kan du velge at du skal bruke default eller standardmal, altså den samme malen som du bruker på resten av nettstedet. Hvis du gjør det, og så installerer du altså en utseendemal som ikke funker, ja, da har du blokkert deg ute da. Da må du på kommandolinja for å fikse. Så derfor, ikke endre, behold 7, selv om den er kjedelig. Jeg skal vise dere etterpå altså hva jeg prater om, men nå har jeg hjulpet allerede 5 studenter. Og adaptive theme, we hate you. Altså den er ikke klar for bruk enda. Så bare husk på det. Punkt 1. Punkt 2. Aldri, ever, gå og rediger filene som kommer med Drupal. Altså kjernen av Drupal. Eller moduler eller maler som dere installerer. Lag undermaler. Lag deres egen modul. For problemet med å endre kjernen av Drupal, bare om det er en bitteliten ting, det er at i det øyeblikket du oppdaterer, så mister du alt arbeidet ditt. Altså gjør du noe fantastisk med Bartik-utseendemalen, for at det var nesten sånn som jeg ville hvis jeg bare gjør det. Og så oppgraderer du Drupal. Puff! Borte alt arbeidet ditt. Og så tenker du, ja, men det husker jeg på. Nei, det husker vi ikke på. Det der har jeg vært hjulpet så mange folk som har glemt at de har gjort sånne ting. Så punkt 2. Aldri, ever, tenk på det en gang og endre det som kommer som standard del av Drupal eller utseendemaler som dere installerer. Lag deres egne undermaler. Punkt 3 har vært innom før. Bruk utviklerverktøyene, enten Firebug eller det som er standard i nettleserne, for å se på kildekoden, for å finne hvilken CSS-kode som gjelder og sånn. Og det der kan være vanskelig, altså du har lyst til å overstyre kanskje bredden på nettsida di. Du synes den er for brei. Du har lyst til å ha et smalere design. Det er ikke alltid så lett å finne ut hvor den bredden er satt. Uten utviklerverktøya så er det nesten umulig, og selv om til og med hvis du bruker de, så er det av og til litt vanskelig. Så når jeg skal vise eksempler etterpå, så skal jeg gjøre enkle ting. Og det er nettopp fordi at det kan være vanskelig å finne noen av de andre tingene. Det andre dere må gjøre, og det synes jeg dere skal gjøre også, det er å lese dokumentasjonen på drupal.org. Ikke alt selvfølgelig, men start nå på starten, da bare les litt rann så dere får en litt sånn følelse av det. Jeg skal vise eksempler så dere egentlig ikke trenger å kunne det som står der, men det er verdt å vite. Og legg merke til altså at de som har snoka på forelesninger tidligere i kurset vil se at jeg har tatt bort en del lenker til ting som er relevant for Drupal 7 bare. Så dette er theming for Drupal 8. Og for de som har lyst til å holde på med det her, så er det noe som er kjempeviktig og utrolig nyttig, det er å slå på debugging i Twig. Det skal jeg vise etterpå, men det betyr at når dere ser på kildekoden, så vil dere faktisk se hvilke filer Drupal har prøvd å bruke. Og det betyr også at dere vet hvilke dere skal endre på, hvis dere skal endre på et eller annet. Å ja, den blokka her, eller det bildet her var plassert feil. Hvor kan jeg endre det? Og så står det faktisk i HTML-koden at det er hentet fra den fila. Så kan dere gå inn i den fila og fikse. Så de to første punktene er det viktigste, men hvis dere skal få gjort noe, så kan det være greit å se nedover. Hva er en utseendemal? Det er jo som vanlig bare en samling filer, akkurat sånn som Drupal selv er det. Men i motsetning til Drupal så er det her hovedsakelig Twig-filer, eller HTML-filer, CSS og litt JavaScript. Og som sagt, en PHP-fil som heter .theme. Men det her er altså filer som bestemmer utseendet. Altså er det HTML, CSS og JavaScript. Ikke veldig overraskende. I tillegg så må man ha en fil som definerer malen din. Ja. Beskrivelsen,
hvilke ressurser den har, hva navnet, om den har noen undermaler og så videre. Og det den der info.yaml. Ja, nå hørte du at jeg sa A-Y-A-M-L. Det fordi at du kan skrive YAML med og uten den annen. Det står for Yet Another Markup Language. Det rett og slett bare en måte å formatere en tekstfil sånn så det lett å se datastrukturen. Vi skal åpne en sånn etterpå, så blir det litt tydeligere. Ok, så har vi de HTML-twig-filene, de kjenner vi til. Det går an å lese mer om Twig hvis dere har lyst. Den lenka der går til hjemmesiden til Twig. Twig er state of the art malspråket for PHP. Mange andre rammeverk som bruker det, det er ikke Drupal spesifikt. Så det å lære seg Twig, det er en nyttig egenskap. Men dere vil se etterpå at det er nesten ingenting å lære. Men dere skal, ja, vi ser litt på det. Og som sagt, PHP-kode i den punktum theme-fila. That's it. Hva er det dere har lyst til å endre da? Jo, dere kan for eksempel ha lyst til å bytte ut bilder. Jeg skal vise et eksempel etterpå med en mal som har en fint slideshow, men bildene er jo feil, for det handler jo ikke om ditt nettsted. Du har kanskje lyst til å endre litt hvordan ting ser ut på farge, da må du inn i CSS-filene. Og hvis du har lyst til å endre hvordan ting er bygd opp, altså HTML-koden, da må du inn i de her HTML-twig-filene. Så er det litt sånn ambisjonsnivået ditt. Det kan du bestemme litt selv. Har du bare lyst til å bytte bildene, så gjør du det. Har du lyst til å endre litt farge på H1, sånn som jeg skal gjøre etterpå, så gjør du det. Har du virkelig lyst til å gå bananas, så tar du HTML-twig-filene. Men det jeg vil at alle skal prøve er å lage en undermal. Så gjør dere så mye arbeid dere vil. Så det har vi allerede avslørt. Lag en undermal. Altså finn en eller annen du liker. Det kan for så vidt være Bartik, for alt jeg vet. Og så tilpasser du den ved å lage en undermal. Hvis du har lyst til å gjøre dette litt mer profesjonelt, altså etter hvert som du blir god, så vil du oppdage det at å bruke Bartik som start er litt kjedelig, så vil du bruke en av de malene som er lagd for det. Enten Bootstrap, Omega eller Zen, for eksempel, som ikke er klar for Drupal 8 enda. Så hvis du installerer den, så går det også dårlig, men der står det i hvert fall en advarsel om det. Det går også an å bruke Adaptive Theme som en undermal, eller som en, til å lage en undermal, men den har vi alle sammen slitt litt med. Det som er med de her malene her da, Bootstrap, Omega, Zen, Adaptive Theme og så videre, er at de er dritkjedelige hvis du installerer de. For de er såkalt en base theme. De er bare lagd for at du skal lage din undermal. De ser kjedelige ut. De er veldig populære fordi at utviklere bruker de for å lage sine egne ting. Installerer du Bootstrap, så får du et utseende som er hvitt og svart tekst. That's it. Så må du ordne alt selv. Og det er veldig fint hvis du vet hva du vil. Så det var det jeg skulle si. Så noen av dere holder på med noe obligge fortsatt. De av dere som har ledig tid, husk, 10 timer i uka på det kurset her. Kan gjøre det som jeg foreslår her. Hvis dere ikke har laget deres egen innholdstype enda, det kommer en obligge om det, så det er bare å begynne å gjøre det. De som ikke har gjort det, de kan gjøre det. Og hvis du lager en sånn innholdstype, så skal du i tillegg opprette 6 saker som har om det å gjøre. Hvis dere husker mitt eksempel tidligere, så holdt jeg på med et nettsted om volleyball. Så definerte jeg innholdstypen spiller, som hadde høyde og navn og tidligere klubber. Så det, da har jeg lagd innholdstypen min, og så skal jeg lage 6 spillere. Det betyr at jeg må gå til legg til innhold og opprette 6 spillere. Og for noen av dere så vil det være... Ja, hva er det dere skriver om da? Jeg har ikke helt oversikten, ja. Men noen har nettbutikk, så det kan være 6 produkter. Noen har en eller annen organisasjon, så det kan være 6 medlemmer. Det kan være 6 ting du har, altså bare... Ok, for nå begynner det å stramme litt til, så det arbeidet som dere skulle gjøre i tidligere oblig, hvor dere skulle tenke litt, det plukker vi opp nå her. Og... Det å lage en undermal, det anbefaler jeg alle å gjøre, men jeg har det ikke som obligg. Og det er rett og slett fordi at det er noen som synes kurset er vanskelig nok som det er, og da blir det litt sånn at å lage en undermal, det rekker vi rett og slett ikke. Men alle dere andre, dere skal ikke feige ut. Dere som har tid til det, skal gjøre det. Ikke sant? Det er ikke så vanskelig.
Så nå skal jeg prøve å gjøre det live. Det er alltid like gøy. Men ingen ny oblig altså, med andre ord. Bare litt sånn obs på hva dere på forbereder på at det kommer ting. Så her er mitt volleyball-nettsted. Se på det flotte slideshowet da. Riktig nok har det ingen verdens ting med volleyball å gjøre. Men det kan vi kanskje fikse etterpå, vi får se. Jeg er ikke sikker. Det der er en utseendemal som veldig mange har det med å like. Som heter Dan Land. Bare sånn at dere vet det, hvis dere har lyst til å bruke den her, for da kan dere lett bytte ut de her bildene med deres egne bilder. Men det er ikke det jeg skal gjøre i dag. Jeg skal ta utgangspunkt i Bartik, tenkte jeg. Hva er det som bruker navn her da? Admin Hans FN, ja, ok. Jeg glemte å logge inn før forelesning, så må jeg se om jeg husker passordet. Ja, veldig bra. Så det første jeg skal gjøre er selvfølgelig gå på utseende og vise dere det her med admin-mal. Så helt nederst her, så står det utseendemal for administrasjon. Og der skal det altså stå 7. Hvis dere gjør sånn som det her, bruk standard utseendemal, så går det fint hvis dere har valgt Bartik, men hvis dere da etterpå velger en utseendemal og aktiverer den, og så viser det seg at den ikke virker, da kommer du altså ikke inn på nettstedet ditt. For det er alt hvitt. Prøver du å logge inn, så får du en hvit skjerm. Prøver du å se førstesiden din, så får du en hvit skjerm. Veldig, veldig kjedelig. Da må du inn i FileZilla og slette utseendemalen. Det går faktisk an da. Men som sagt, bare behold 7 her nede. Det var den ene tingen. Det andre, det var jo innstillinger. Hvis du klikker på innstillingen på den fana, så ser du at den alltid starter med globale innstillinger, som ikke er så veldig mange valg. Typisk så er det denne logo-innstillingen, og så er det noen del andre dildal. Jeg pleier som regel bare å gå rett på utseendemalen. Så nå er det akkurat Danland som jeg har. Og du ser at den har ingen andre innstillinger. Den har akkurat de samme som de globale. Så den er veldig kjedelig. Går vi på Bartik, som dere kjenner til, så ser vi at artig. Den har jo fargekart og sånn. Men bortsett fra fargekartet så har den alle de samme innstillingene. Nok om det. Så Danland, den installerte jeg sånn som vanlig med å bruke den installere en ny utseendemal. Akkurat samme måte som du installerer en modul. Så jeg tok altså tak i den der lenka helt nederst her. Bla, bla, bla. Og limte den inn. Så installere en utseendemal er det samme som installere en modul. Bare husk på å gjøre det på riktig sted da. På utseendemal, ikke modul, for det... Ikke, så går det ikke bra. Det havner feil plass. Hvis dere vil ha et hint da, om er det sannsynlig at den utseendemalen virker, så bør dere se på datoen. Hvis det på datoen der fortsatt står 2015, så er sannsynligheten stor for at utseendemalen ikke virker. Ikke helt sikkert, men det er i hvert fall et hint da. Og som sagt, det her er akkurat fordi at Drupal 8 har nettopp kommet. Så da tar det litt tid før de er stabile. Men denne Danland, den virka nå i alle fall. Så jeg hadde flaks der. Yes, da skal jeg bytte tilbake til kjære Bartik. Sett som standard. Og da ser det kjedelig ut igjen. Der er vi første siden. Vi kan jo ta den nå, for så vidt. Greit. Det jeg har lyst til å gjøre nå, det er å ha
Grunnen til at jeg tar det her fordi at det enkelt. Jeg vil ha rød boks rundt overskriften min. Ikke sant? Her har vi overskriftene. Det der en H1. Jeg synes den H1 den forsvinner litt. Den ikke synlig nok. Jeg vil ha en rød elegant boks rundt der. Og de som da opptatt av design, de skjønner at jeg ingen designer. Men jeg altså skjønner at en rød boks ikke fint. Men poenget her å få det til. Så jeg vil altså få til det. Hvis jeg går inn på utseende og på innstillinger på Bartik, så har den mye fargekart. Ja, kjempebra. Bakgrunn, header, topp, hovedområde. Men ingenting for overskrifter, ikke sant? Så det ikke noen måte jeg kan styre det der på fra innstillingene. Og da vet dere at da må vi lage en undermal. Så det det vi skal gjøre. Ulempen med undermaler at vi da plutselig jobber med Filezilla igjen. Fordi at du må lage en. Så det vi vanligvis gjør at vi laster ned den mobilen som vi skal ha som utgangspunkt. Så jobber vi litt lokalt på datamaskinen vår, så laster vi hele skiten opp igjen. Så det skal vi gjøre. Filezilla. Nå vi se om vi har riktig... Av og til så sier jeg passordet last til meg selv når jeg trykker det. Nå prøver jeg å la være, så dere ikke skal lese på leppen og sånn. Greit. Her har vi... Jeg vil logge inn. Ja. Skal vi bare gå på desktop, sånn. Så her borte har vi den, og Drupal-installasjonen min ligger i mappa Volleyball. Og hvis jeg skal tilpasse Bartik, så må jeg finne Bartik først. Og siden Bartik en kjernemodul, kjerne-theme, så ligger den, altså den ligger ikke her i themes, her ligger bare Dawnland, som jeg har installert selv. Men Bartik, den del av kjernen, så da må du gå inn i Core, og der det en mappe som heter Themes, og så har du Bartik. Og nå kunne du gjort det sånn at du lastet ned selektivt det du trengte, men jeg tar bare og laster ned hele greia. Det ikke så mange filer. Ok, så da for øyeblikket nå så tar jeg bare og dreper Filezilla, for jeg bruker den ikke på en stund. Så på skrivebordet mitt så håper jeg at der det mappe som heter Bartik. Jeg kan gå inn i den. Og vi ser at den består av en mappe med CSS-filer som rett og slett stilark som beskriver hvordan ting skal se ut. Den har en mappe med bilder som brukes i malen. Inni mappa som heter Templates, der ligger de HTML-twig-filene. Og det rett og slett de filene som overstyrer default oppførsel for Drupal. Ja. Ja, ja. Ja. Så det blir akkurat det samme, men den ligger da i themes i stedet for core themes. Men helt riktig, akkurat samme oppsettet. Så de her filene her, de trenger vi bare hvis vi skal overstyre de. Men akkurat nå så skal jeg ikke det. Så jeg sletter bare hele Teams. Jeg skal bruke det som fra Bartik. Jeg skal ikke endre de. Hvis du har lyst til å endre de, så beholder du den du har lyst til å endre. Men vi skal gjøre det enkelt, så vi sletter alt vi ikke har lyst til å endre på. Skal vi endre på bildene? Nei, vi beholder de vanlige bildene. Skal vi endre på de stilarkene som med? Nei, vi skal overstyre de i stedet for. Greit. Color og config? Nei, vi kan ta bort det og gitt. Så begynner vi å stå igjen med ganske lite her. Breakpoints. Det har med responsive design å gjøre. Den trenger vi heller ikke overstyre. Infofiler? Ja, den må vi gjøre noe med. Og libraries må vi gjøre noe med. Bartik PHP-kode? Nei, skal vi ikke endre noe på. Logoen kan være kjekk å ha der, sånn så dere kan endre den senere hvis dere vil, men da har vi i hvert fall den samme logoen som Bartik, og samme med screenshot, sånn så det ser fint ut. Men det her det du trenger. Gitt at du skal ikke tilpasse noen HTML-twig-filer. Hvis du skal være så avansert, så må du ta vare på den templates-mappa og de filene du vil endre. Men vi gjør det enkelt.
Så nå har den altså samme navn som Bartik. Mappa heter Bartik, og da skjønner du at da blir det konflikt. Så da må vi gi den her et nytt navn. Så det vanlige jeg pleier å gjøre er bare å hive F2, my foran. Altså at det er min Bartik, underscore. Eller uten mellomrom, men ikke bindestrek. Okay? My underscore Bartik. Og hvis du velger det som mappenavn, så må du også gjøre de samme tilsvarende endringene her inne. Så det er det her alle sammen gjør feil da. Ikke sant? Du lager mappenavnet til et eller annet, og så glemmer du jo også å endre navnet på filene inni. De skal være det samme. De skal henge ihop. Så mybartik. Mybartik. Ok. Så det eneste vi har gjort nå er at vi har slettet masse, og så har vi endret navn fra Bartik til mybartik. Ikke akkurat noen heksekunst. Så må vi passe på at vi beskriver det her som et eller annet. Og da er jo navnet mybartik. Hva er beskrivelsen? Du kan godt skrive på norsk her hvis du vil. En tilpasset utgave av Bartik. Det er bare for å være vennlig. Base theme. Jo, det her skal jo være en undermal av Bartik. Så da skriver du Bartik. Og så er, nå lager du din egen mal, så det her er ikke del av kjernen. Så du kan ta bort det. Og så kan du ta bort det som har med CK-editor å gjøre, hvis du vil. Det er ikke noe farlig at det står der heller, men vekk med det. Og så er det to ting vi skal tenke på. Det ene er områder. Hvis dere ser på den lista her, så er det de områdene du ser i Bartik. Hvis vi tar en liten tur tilbake til her, blokklayout, demonstrer blokkregioner for Bartik. Ja, footer first, second, featured bottom, bla bla bla. Alle de her er de som står her. De er de områdene som er definert i Bartik. Hvis du trenger eller ønsker å beholde alt det her, så lar du det bare stå, helt uendret. Hvis du tenker at nei, men for F, jeg trenger ikke 7 forskjellige footere nederst her, da sletter du de her. Så hvis jeg ikke trenger footer first to fifth, så tar jeg det vekk. Og det trenger ikke jeg. Jeg trenger ikke en hel haug med footere nederst. Da betyr det at når jeg bruker mybartik, så er de områdene borte. De vises ikke. Og så må vi passe på igjen. Der hvor det står bartik, så må det stå mybartik. Greit. Og det er så global styling. Så den der global styling der, den er litt viktig å finne etterpå. Og så helt nederst så står det information added by drupal.org packaging script, bla bla bla. Og det må selvfølgelig bort, for det her er jo vår undermal. Det her er jo ikke laget av drupal.org packaging script, så wish, vekk med det. Det er mulig forresten. Det er mulig at vi skal ta med den der Core versjon 8 der oppe. Jeg tar den med for å være sikker. Husker ikke fart om den må være der. Det er kjedelig hvis den måtte vært der. Greit. Hva mer har vi i mappa vår da? Jo, vi har bare en annen fil å tulle med, og den som heter libraries.yml. Og den definerer rett og slett hvilke ressurser som er i bruk. Hvilke stilark. Og nå er det stilark vi skal bruke, så vi skal inn i den. Men det her er jo alle stilarker for Bartik. Det trenger jo ikke vi. Vekk med versjon. Ja. Vekk med nesten alt. Vi kan beholde theme. Og så i stedet for CSS color så kan vi bare kalle den style. Ha den i samme mappe. Og alt annet skal vekk. Det her er det du trenger for min Bartik. For vi trenger bare én stil. Et stilark. Så det betyr altså at det skal finnes en fil som heter style.css, og inni der putter vi vår CSS-kode. Så nå er jeg egentlig ferdig med den, og jeg er ferdig med den.
lukke, så jeg trenger å lage en ny fil. Ny fil, tekstdokument. Style.css, ja, jeg vil endre. Og inni den skriver vi CSS-koden vår. Og siden jeg vet omtrent hva jeg vil, så vil jeg at H1, det her kan du endre senere også, men nå bare gjør jeg noe full fart. H1, den skulle altså ha en boks rundt, eller en board. 3 piksler, solid og rød. Å, det kommer til å bli så fint. Jeg har ikke... Så da er vi ferdige. Og dette er som sagt bare et eksempel hvor jeg viser hvordan vi kan legge til vår egen styling på det. Skal dere endre områder, så må dere ta vare på HTML-twig-filene. Greit, vekk med den. Her er mine 5 filer, MyBartik Info og MyBartik Libraries, som ligger i mappen MyBartik. Og da er det bare å laste opp den, og så skal det liksom funke. Det er nå vi får se da, om jeg har vært flink. Ja. Så da går vi altså inn i mappa vår. Det står at den henter ned lista, men vi kan prøve en gang til. Mulig det trådløse nettet datt ut et lite øyeblikk. Det hadde vært veldig dumt hvis serveren datt ned akkurat nå som jeg skulle vise det til dere. Det ser sånn ut altså. Enten så er det noen som har skrevet passordet så mange ganger feil at IP-adresser har blitt blokkert igjen. Prøv her da. Bare se om det faktisk funker. Nei. Nei, det var litt kjedelig. Litt rande. Skal vi se, den serveren har jeg ikke skalltilgang på heller, sånn direkte. Er det noen av dere som kommer inn på deres laptop på deres du kommer inn? Det var veldig irriterende. Hvis vi prøver noe helt annet da. Universitetet i Bergen. Det virker ja, veldig, veldig bra. Så da har min IP-adresse blitt blokkert. Det var jo litt uhøflig. Da har vi fått tilgang til serveren igjen. Så prøver vi det vi skulle gjøre. Det var altså å laste opp mappa MyBartik, som inneholder min undermal av Bartik, inn i mappa Themes. Så nå er jeg inne i Drupal-mappen min, hvor dere kjenner den igjen, for at det kommer core og modules og sånne ting. Og der er det, oi, ja, der er det Themes. Og der er Dawnland, som jeg installerte i sted. Og der er det bare å dra min Bartik opp dit. Så hvis alt sammen gikk bra nå, så skal den her dukke opp i, som et av mulige valg i Drupal. Det er jo ikke alltid det går bra, men vi går inn og ser noe her. Der ligger... Yes, ser dere? MyBartik, en tilpasset utgave av Bartik, og så ser du det bildet der, er det samme som Bartik, for det er den filen som heter Screenshot. Så hvis du vil endre det, så endrer du den filen som heter Screenshot. Sett som standard. Greit. Vi kan jo se om det hadde noen effekt. Ja, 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 ja. Ja, det ble jo kjempestygt. Men det funket. Så hva er det vi har gjort? Jo, vi har altså i min Bartik opprettet et stilark som heter style.css, og inni der så har vi sagt en enkel ting, at H1 skal ha en border rundt seg. Hvis dere har lyst til å gjøre flere ting, så er det selvfølgelig det enkleste å bare høyreklikke og ta View og Edit.
Så det var H1. P da. Hvis vi er veldig glad i border. Bord. Får holde med en piksel bredde der, og den skal være dashed. Grønn. Så laster vi den opp igjen. Og så er da spørsmålet, funket det her? Det er jo umulig å si, før man har prøvd. Og så, nei, gjorde det da? Så kan du gå inn på den buhu her. Jo, men det er jo en P da. Hvorfor kom det ikke noe rundt? Og da er vanligvis grunnen at for at ting skal gå fort, så er mellomlagring slått på. Og vi har ikke aktivert noe for å slå av det, så da må vi gå til ytelse og tømme mellomlager. Så det kan dere bare, hvis dere ikke slår på en del andre innstillinger, så kan dere bare mende dere til at å tømme mellomlager når du har gjort noen endringer. Ja, se der da. Der er det en grønn dashed board rundt avsnittet mitt P. Og nå har jeg ikke tenkt å gjøre noe mer. Altså for de som er minimalt interessert, så vil jeg at dere skal bare prøve noe sånn som det her. Men det her er veldig, veldig kraftig. Og for eksempel hvis du har lyst til å endre bildene i Danland, så gjør du akkurat det samme, bare at du tar vare på den mappa som heter Images Slideshow, og bytter ut den med dine bilder. Enkelt og greit. Der trenger du ikke å endre stilarket heller. Så ta og prøv det. Prøv det samme som jeg gjorde nå først, bare for å se at det funker. Og så kan dere etter hvert finne ut at dere faktisk har noen reelle behov. Dere vil ha inn et bilde øverst hvor det ikke er et bilde. Eller dere vil at noe skal bort, eller et eller annet, så går det faktisk an å få det til. Og det går an å få designet mindre og alt sammen. Men du må på en måte gjøre det mikmakket jeg gjorde i begynnelsen. Lage en mappe med et navn, passe på at alle filene har det samme navnet som den mappa hadde. Og så tar du vare på det du skal endre. Og som sagt, hvis du skal endre de her HTML-twig-filene, så må du ta vare på dem. Ja. Når det gjelder debugging, så kan jeg vise dere hvordan det blir. Men dere får lese dokumentasjonen som jeg lenket til i forelesningen, hvordan dere slår det på. Det var feil. Prøve noe annet da. Så på det her nettstedet her, som er et annet et som jeg har, så har jeg slått på, unnskyld, Twig Debugging. Hva er effekten av det? Jo, hvis du tar og åpner kildekoden, altså enten høyreklikker og View Source, eller Ctrl-U, så vil dere se sånn som det her. File Name Suggestions. Og så står det hvilken den har brukt, begin output. Og det her er altså for Bartik, ja, ok. Så hvis vi søker etter, egentlig så var det begin output jeg skulle søke etter. Der har vi den. Så vi ser her nede at jo, den henter det faktisk ikke fra Bartik hele tiden. Det kommer fra Classy, og de som følte veldig nøye med så at Bartik faktisk var en undermal av Classy, som er en annen mal igjen. Det er ikke så nøye, men poenget er det står hvilke filer som er brukt. Så jeg skal hoppe litt lenger ned. Til jeg kommer til en som jeg er interessert i. Jo, der var det en. Ser dere? Der står det. Jo, den kommer fra Core Themes Bartik. Og så står det akkurat hvilken den som er brukt. Og jeg har ikke tenkt å vise dere noe mer enn det, men det står faktisk da hvilke filer den leter etter. File Name Suggestions. Og så står det hvilken den har brukt. Så det betyr hvis jeg vil overstyre det her, så lager jeg altså bare en fil som heter Block System Menu Block HTML Twig. Veldig langt navn. Og så putter jeg den inn i den mappa Templates, som jeg slettet da, for jeg ikke trengte det. Men fleksibiliteten her er enorm, og det er vanskelig bare den første gangen dere gjør det, men jeg hjelper dere gjerne. Gjerne, gjerne, gjerne.
men som regel så får du gjort det meste med stilark. Husk på at stilark har en sånn kul ting som heter display none. Da fjerner du ting. Da skjuler du det selv om det er der. Så du trenger ikke gjøre så veldig mye annet. Så her for eksempel hvis du bare ta den der. Display none. Overskriften er borte. Så det jeg bare prøver å si er at enkle ting for å endre utseendet, som å gjøre det mindre, større, fjerne det helt, kan du gjøre med CSS. Du trenger ikke holde på med HTML-twig-filene. Nå er det klart, nå gjorde jeg det bare i utviklerverktøy, så når jeg tar en refresh her nå, så er det jo selvfølgelig tilbake. For de som lurte på det. Jeg gjorde det ikke i undermalen min. Dette tror jeg er mer enn nok til at dere har noe å holde på med i lang, lang tid fremover. Og jeg tvinger ikke alle til å gjøre det, men er det sånn at du finner en mal som du synes er perfekt, nesten, så er det her veien til å få den akkurat sånn som du vil. Og hvis du gjør det på denne måten, så er du sikker på at du ikke mister arbeidet ditt når du oppgraderer og så videre. Så da har jeg messa nok om det her. Dere skjønner at det er bra og kult, men litt vanskelig.